Når du når det kommer jo nye klienter til deg stadigvæk som sikkert vil ha tak I deg spesifikt og så virker det jo sånn for folk flest så vil jeg tro at liksom, du jobber med sånn alle sakene for inn men det jo litt sånn type at du har jo også mange mennesker under deg som du jobber med som du betror saker til delegerer, men kanskje en sparringspart på toppen kan du si noe litt om på en måte hvis jeg kommer til deg I morgen med min ting på en måte, hvordan ville den prosessen utartet seg fra vi tar første telefon til vi møtes da. Vi jo mange, vi jo over 100 personer I firma som jobber sammen og det trekker last sammen. Da får du sammensatt team på de fleste sakene, noen som har spesialkompetanse på ting, noen som flinke til å snakke med folk, noen som flinke til å utrede, altså det helt an på hva som må gjøres. Du kan utnytte ressursene på en mye, mye bedre måte. En typisk si, klientsituasjon at du kommer inn, du presenterer en problemstilling. Mm. Ut fra det så ser du ut hva må gjøres, hvordan bør det gjøres, hvordan tid vil det ta, hvem bør gjøre det. Og så setter man I gang med arbeidet for å få et resultat ut I andre enden. Mm. Og den friheten som vi må ha I firmaet til å gjøre det jo noe av det viktigste, fordi at du må spille på de ressursene som der. Mm. De som tror at du kommer til en person som, hvis du venter at skal gjøre alt, de tror jeg vil få et ganske rart og dårlig resultat. Mm. Og det på en måte en liksom universell måte å jobbe på blant advokatfirmaer, eller det liksom litt forskjellig tilnærming på det? Så lenge advokatfirmaene går si, på all-round-basis, som veldig mye nå, så det nødt til å være sånn. Fordi at ingen ekspert på absolutt alt, da bruker man versjoner rundt seg. Si min ekspertise, sånn, hvis du ser bort fra det som faglig kanskje mye innenfor straff og straffprosess som jeg driver mye med, så ekspertisen min primært I å prosedere saker, være I retten og drive som prosedyreadvokat, ikke de enkelte fagområdene innenfor det. Så der bruker jeg jo sparringpartner med de andre for at folk skal til å utrede, komme med forslag, slå opp problemstillinger, mens det jo hodet mitt som må syde sammen og skal presentere det for en måte som gjør at dommer og forstått motparter forstår poengene som du prøver å få frem. Mm. Så det si en tverrfaglig ekspertise nesten bruker bordet der, altså prosedere og legge frem sakene. Mens jeg ville ikke kunne legge frem en sak uten at jeg hadde noen som hadde utredet og gått nøyere inn på dem for meg på forhånd. Mm. Og sånn, hvor jeg har jo hørt noen som har jobbet tett på deg og så sier at om kanskje casene forsvinner litt sånn mellom de forskjellige casene du jonglerer med, så sitter I hvert fall lovverket som støpt et eller annet sted inn I den hjernen. Sånn på en måte at du henter frem, altså det sånn det på en måte at ting bare sitter fordi du har gjort det så mange ganger på en måte med paragrafer og deler av loven som bare, du har repetert så mye at det sitter som, på en måte, som et sjakkparti at du bare speiler på en måte dette den situasjonen jeg har sett før, nå vet jeg hva jeg skal gjøre eller Jeg husker at just lovboken ja. Jo common sense, altså den vedtatt av politikere, stort sett de fleste lover I Norge vedtatt enstemmig. Det vedtatt fordi at det sånn man tenker at dette høres riktig og gir et riktig resultat. Mm. Og litt av samme tankegangen I hodet også, og hvis du har vært borte med problemstillingen, tenker du liksom, dette ok, her det logiske, det det som det riktige resultatet, da har du det I ryggmargen, mm. og så det ofte bare å finne frem da, hvor dette lovverket, altså du kommer I en situasjon som du kommer I mange ganger, ikke sant? Noen skal skille seg sånn og sånn, det et booppgjør, mm. Det kan være en arbeidstvist hvor du blir sagt opp, eller skal si opp noen, altså grunnreglene med dette, det kan jeg jo ganske godt, ikke sant? Men skal du da inn og finspikke detaljene, når noen uenig med et eller annet, så må du jo slåss opp, men det å kunne fortelle en klient I løpet av 5 minutter om man har en sak eller ikke har en sak, det tror jeg ganske viktig.